Dette har vært scene fra det siste års nyheter. Og det er denne trenden Universitets- og høyskoleutvalget vil bryte med den bindsterke innstillingen med viten og vilje som kulturministeren fikk i hånda i dag. Eller som utvalgets leder uttrykte det. Hvis vi skal løse de oppgaver som det norske samfunnet vil stå overfor den neste 20-årsperioden, så er det en hovedoppgave å sikre rekrutteringen til høyere utdanning. Norge har i de siste årene ligget på europeisk bunnivå i satsingen på høyere utdanning. Og bare en realvekst på 5% de nærmeste årene kan snu dette. Utvalget er sterkt opptatt av studenter i sterkere grad må oppmuntres til å ta lengre studier, med stipendier som premiering for dette. Siden den forrige undervisningsreformen på 60-tallet, den utskjelte Ottosen-komiteen, har det blomstret opp regionale høyskoler i hopetall. Dette er landet som har en høyskole på Vertnes. En av mine favorittbilder fra det siste året er et som jeg så i Sogndal, hvor det var bilder fra en tange på Bremanger, hvor det sto under Døme på Nes uten høgskole. Utvalget sier et bombastisk nei til flere nye regionale høyskoler eller universiteter. Nå må ressursene samordnes, høyskoler må slås sammen, og det skal bli opp til Kulturdepartementet å bestemme hvilke fag som skal undervises hvor. For å sikre rekrutteringen av forskere foreslår utvalget forskerakademier, som igjen skal ha hovedansvaret for grunnforskning og samtidig sørge for at lærestedene får kvalifiserte lærere. Den snakkeglade utvalgslederen skapte furore for halvannet år siden ved å kalle den norske høyere utdanningen middelmådighetens tempel. Middelmådigheten består i at vi nøyer oss med mindre enn det som er mulig å nå. Det som er innen rekkevidde blir ikke grepet. Det man gjør, kunne gjøres bedre. Det denne innstillingen jo gjør i store tall, det er jo å peke på de områdene som en kan gjøre bedre.